Da siste del av bibelleseplanen vår klar I studieformat. De siste 7 ukene frem mot jul og årsskiftet så skal vi gå inn med Jesaja. Og Jesaja fra kapittel 40 og utover, hvor vi har de største og tydeligste bildene av frelseren og frelsen som skal komme. Hva vi frelst fra, problemet som Israel hadde, som dro de ut I eksil og dro de bort fra Gud, og hvordan Gud tenker å løse dette problemet og redde folket sitt hjem til seg. Så nydelige tekster, nydelige studier og utfordrende tekster, vanskelige tekster, men på vei inn mot jul skal man hjelpe oss å se og fokuse på hvem han kom, lyset I mørket, han som kom for å redde oss. Så jeg vil anbefale Jesaja både bibelstudiet og lese de forskjellige kapitlene og ta for seg de faktiske, de ukentlige studiene som lagt til rette for cellegrupper eller personlig tid med Gud eller mentorrelasjoner. Så Jesaja, lys I mørket frem mot jul. Takk til Daniel Bright som hjalp meg med å utarbeide den ressursen her.